Han tok flere abonnenter. Er det manusmøte? Prøv å finne ut av hva det er vi skal gjøre denne uka her da. Her sitter gjengen! Jeg vant til deg, gratulerer med dagen. Påske og bursdag, ja da koser Thomas seg da. Manusmøte, det er en 3-timers seanse hvor vi leser gjennom lørdagens livesending. Introen her, selveste heter det. Jeg er sånn utplassert for å hjelpe med manus. Og dette, det er manusforfatteren vår, selveste Erling. Ja, han heter faktisk det, selveste Erling. Lang historie. Dette møtet det handler stort sett om to ting. Sørge for at manuset blir forståelig og underholdende. Nemlig kommunikasjon og samarbeid. Kanskje snur det da. Kommunikasjon og samarbeid er veldig viktig i gaming. Og to, små endre på replikkene, sånn at vi programlederne får teksten til å liksom bli enda litt mer personlig. Hadde du sagt deg emne til barnet ditt? Det var så dumt ut. Er du 80 år gammel og ovner? Nei da, du ikke! Og han streamer på Twitch. Fy faen, nå er jeg en gammel mann med skjegg som kan ungdomslingo! Ok, ha det, sjefen! Ha det! Ha det, kjære! Jeg er glad i dere, folkens, selv om jeg ikke sier det så ofte. Og etter manusprøver på onsdager, så er det neste som gjelder heldagsprøver i studio på torsdager. Og vips, så er det torsdag. Jeg er på det svære H3 Arena ute på Fornebu. Og nå skal vi da gå igjennom litt sånn teknisk gjennom hele programmet for å se om ting funker. Så, come inside! Sånn her ser det ut i studio da, når det ikke er på fancy lamper og lys. Det er ganske stusselig egentlig. Det er rart hvor magisk det blir når man skrur på TV-kameraene. Og så har vi dekket for gulvet da, sånn at det skal holde seg litt blankt til sending. Vil du fortelle hva en torsdag er for noe? På torsdagen så kommer vi hit, går gjennom hvor vi skal stå og hva vi skal si, og så endrer vi masse ting i manuset som vi allerede har lært oss. Men jeg har pugget manuset, er veldig fornøyd, og så kommer det endringer, så er ikke det så stas. Nei, så jeg øver ikke lenger til torsdag. Jeg har også sluttet med det. Ja, ja. Men det er fint. Etter torsdag så har vi full kontroll på hva vi skal gjøre til sending. Ja. Og da kan vi gjøre det. Ja. Noen av dere som har lyst til å gratulere denne mannen med dagen. Takk. Gratulerer. Hvem er dere? August heter jeg. Ja. 34 år, kom fra Oslo. Jeg har tenkt å synge. Jeg er oppgaveansvarlig. Det vil si at jeg finner på alle disse gale tingene vi skal gjøre. Ikke funnet på alt, men det er jeg som må finne på hvordan all verden vi skal gjennomføre det. Så her i dag da. Vi skal slippe noen pingpongballer ned på noe glass. 4000 klinkekuler som skal rulle ned denne banen her. Det vi prøver på nå er å finne riktig helling på denne banen, så det går fort nok til at det er gøy, men sagt nok til at det varer lenge. Sånn som man vil generelt med ting i livet. Er det en stressende jobb? Jeg har gjort andre ting hvor jeg har vært mer inne på Instagram i løpet av en dag enn jeg gjør i denne jobben her. Det tror jeg kan innrømme. Jeg tror vi er på lørdagene, så er vi vel 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jeg tror vi er 9 stykker eller sånn da, i oppgavegjengen. Men hvis det går gærent, så er det jeg som får skyld. Det må være nervepirrende å ha August sin jobb, altså. Og hver uke er det PS da. De skal bli ferdige til sending til enhver tid. Og hvis de ikke er ferdige, så... Ja, det er ikke en option. De må bare bli ferdige. Brenner den hånda mi nå? Der! Bra! Ja! Høyre! Nå skal vi få møte redaktøren på programmet. Det er på en måte regissøren min og Victor sin. Dette er musikk jeg har funnet til klinkekulebane-eksperimentet. Hva er jobben til redaktør? Først og fremst innhold i programmet. Egentlig får programlederen til å si ting som er forståelige og fine for deg som ser på. Du må si tent en gang, for han er jo ikke tent. Han har bare blitt tent på en gang. Jeg har også blitt tent på en gang. Herregud, du er ganske fint. Så fikk du det på kameraet. Det er jo sånn at programlederne har jo et lite sånn mikroskopisk headset som ingen ser, som de får masse hemmelige beskjeder på. Der jeg da for eksempel sier sånn, husk at du må si at det er 90 sekunder og ikke 60 sekunder, får masse beskjeder underveis. For husk at en programleder samtidig som skal si masse til publikum som ser på, så får de masse beskjeder. Det som gjør dette her, de må jo gjøre sånn to ting samtidig. Flowers blue! Og så må vi prate med sjefen for hele programmet. Mannen, myten, legenden. Hei! Nå er det påskeferie. Ikke for de som ser på da, fordi jeg har sikkert brukt evig lang tid på å klippe dette. Hello
Kan du ikke fortelle, Alex, hva din jobb er? Jeg pleier å si sirkusdirektør, ja, egentlig. Jeg produsent, så det betyr at jeg har liksom det, der, hva skal jeg si, det overordnede kunstneriske ansvaret, hvis vi kan si det. Men det jo teamarbeid, så det bare en slags titel. Prøv å lage det vi har lovt NRK at vi skal lage. I dag det sendedag, og da det liksom en liten sånn kriblende følelse som ligger i magen hele tiden, for man vet at det en viktig dag. Man husker å ta med tannbørste, for når man spiser lunsj rett før man skal på TV, så det kult å ikke ha masse greier i tenna, så man må bli litt forfengelig også. Jeg vet ikke hva jeg synes om det, men det en del av jobben da. Barbermaskin, hvis noe av håret plutselig skulle vokse ut på et rentralt sted. Det hørtes veldig feil ut. Og en av greiene dagen her jo at man vet at man skal huske ganske mye manus utenatt. Og det trener jeg da på blant annet på bussen. For da det veldig mange distraksjoner, takk for meg. Så jeg har liksom funnet ut at hvis jeg klarer det manuset mens jeg titter ut på folk og sånt på bussen, da har jeg lært meg det ordentlig. Nei! Og jeg håper innelig at du spiller i Alle mot 1-appen i kveld, for den kan vise seg å bli et heftig påskeegg. For vinner Norge i kveld, så det en tilfeldig appspiller som kan vinne opp til 100 000 kroner. Jeg for eksempel fikk jeg slippe løs 1000 pingpongballer, men... I dette eksperimentet så skal vi slippe løs 3800 klinkekuler. God dagen! God dagen! Hallo, Alex! Hallo! Det påske vi alle samlet her i dag for å minnes Jesus Kristus. Kan du fortelle hva jobben din Åge? Jeg lydmann. Jeg sitter ganske rolig under sending at jeg setter på mikrofonene, men hvis jeg løper, da liksom, da det dårlig stelt. Så du vil ikke se meg løpe. Du vil at jeg skal glise sånn som jeg gjør nå? Visse folk jo litt sånn abnormale, litt spesielle. Som vanligvis pleier jeg hjelpe dem å dytte den der custom-pluggen her inn. Men det går ikke i dag, Thomas. Nei, hvorfor går ikke det? Skal vi prøve, eller? Jeg kan prøve. Ja, ikke sant? Jeg har lyst til å kaste opp nå, eller? Det en eller annen rar greie med at øregangen min henger sammen med svelget. Så når du trykker den der øreproppen inn i øret mitt, og jeg ikke får gjøre det selv, så det nesten så brekkende. Fy faen. Nesten. Du sto her og spøy første gangen! Du vet da mora di sa at du var unik. Du hadde rett. Det noe av det beste med å jobbe med TV, det at alle folka som jobber her så fine, fordi folk freelancere, og hvis folk ikke oppfører seg, og ikke blide og greie og ålreite, så får de ikke jobb igjen, så det jo helt perfekt. Hva du lurer på? Hva jobber du med? Jeg fotograf. Fortell deg, hva går jobben din ut på? Du, det her altså et veldig spesielt kamera, som et superslow, som vi kaller det. Så det tar jo veldig nær bildet av de eksperimentene vi gjør, så får vi ordentlig sakte film. Hva liksom den store forskjellen på å være live-fotograf og det å være vanlig fotograf på opptak? Det mye gøyere enn live, da, for det liksom, du har en sånn egen puls, ikke sant? Mm. Det skjer her og nå. Mye gøyere, synes jeg. Hvordan skal skje nattbanen her, August? Her har vi fått med en pizzakokk som heter Elio Corsi, som norgesmester, europamester og kom på andreplass i verdensmesterskapet i pizzabaking. Han skal trikse med en pizzadeig, det vil si han skal plukke opp pizzadeig, spinne rundt i luften så den blir større, og så skal den da bli så stor at den klarer å dekke de platene her. Så vi har 30 pizzadeier, 30 plater, se hvor mange han rekker på etter 18 minutter. Og vi slipper oss løs klokka 19.45. Asj! 3, 2, 1, 0! Det var gøy! Nå skal vi få møte en av de som kanskje har en av de kuleste jobbene i løpet av innspillingen. Han heter Joakim, og han driver med... Steadicam! Flyvende kamera. Kan du fortelle litt om hva som utfordrende med jobben? Det egentlig det å følge med på alt da, som skjer rundt omkring, og ikke komme i bildet på de andre kameraene. Så det jo tungt da, og så må du følge med på å zoome og fokusere og få med det som skjer da. Du vil ikke miste de viktige tingene som skjer i oppgavene. Og... Hvor lang tid tar det å bli god på dette? Jeg begynte i 2014, og det begynte først å få jobber i 2016, og det tok 2 år og litt sånn hardtrening da. Så må du få jobber og få erfaring og sånt, så det tar jo tid det også. Det en ting jeg lurer på, Joakim. Kan jeg få prøve? Ja, det skal du få lov til. Yes! Så dette all vekten som det kommer til å bli ganske tungt da. Ja. For nå skal hele greia opp på den her. Ja. Og det jo en million kroners kamera opp på den her. Ja. Nå stoler jeg på deg. Ja, jeg merker jo det. Å, dæven. Dette tungt, ass. Ja, det ser bra ut, da. Og så har du zoom og fokus her. Det zoom og fokus, ja. Ja. Så det fokus under på det hjulet der. Å, herregud. Så det jo litt å tenke på. Den jobben din vanskelig, ass. Det ser ganske bra ut, ass. Nå har jeg hatt på meg denne i 4-5 minutter. Nå begynner jeg å bli klar for å ta den av. Ja, det gjør det. Joakim har på den i, det er 90 minutter med sending. Og så det 90 minutter med generalprøve. Og så det i hvert fall 2-3 timer med prøver.
Null stress. Nå det snart klart for generalprøve, så da må jeg få på meg kostyme. Bare vent til dere ser utsikten bak her. Og... Ta-da! Jeg jo en litt for sosial fyr til å skulle gå rundt i denne dobbeltkonteineren alene, så jeg pleier ikke å være her så veldig mye. Se på den her, du. Jeg veldig usikker på om den liksom støggfin, eller om den bare støgg. Jeg tror kanskje bare den støgg. Ja. Her ligger manusene klare, alle måtte igjen kortene, med alt jeg skal si. Og da neste stopp, sminke. Ja! Det var sjukt kul genser. Jeg klarer ikke å bestemme meg for om den støgg eller fet. Jeg synes den dritkul. Helt på ekte. Den veldig kul. Det første gang du har likt outfiten min. Man kan vinne opp til 100 000 kroner. Creds til alle som sminker seg hver eneste dag. Det tidkrevende og voldsomt opplegg, altså. Nå det generalprøve. Vi går rett og slett gjennom hele programmet akkurat sånn som det skal bli på sending. Så det liksom en god, trygg følelse å kjenne på at man vet hva det som skal skje. Selina som får oppfylt en gammel hydrogenballong til. Ja, og alt med til mellom, så vi... Det var lyst. Nå skal vi se om vi kan få lov til å komme inn til Nico. Halla. Hei, jeg heter Nicolai. Jeg har bilderegi på Alle mot 1. Og nå vi på utsiden av studio, og her står TV-bussen. Vil du være med inn? Ja! Kom da. Takka. Wow, se her da! Tenk at dette en lastebil! Kan du legge på en sånn halleluja-lyd? Alle mikrofoner og alle kameraer og alt kablet inn fra studio inn hit. Og her lager vi en sånn liten mix alt sammen, som går hjem til de tusen hjem og blir en flott Alle mot 1-sending. Her inne lydkontrollen. Alle mikrofoner, Selda, Thomas, Victor, alle mikrofoner på publikum. Alt kommer inn hit, og så mikser han det sammen. Til det man hører der hjemme. Og så sitter det en kar her. Han legger på litt ekstra musikk, lydeffekter og alt vi måtte trenge. Og så det aller helligste da. Der hvor jeg bor, jeg som har bilderegi. Her jo da veggen med alle monitorene. Og her har vi et bilde for hvert kamera, som vi da på bildemikseren kan klippe ut når vi trenger det. Kamera 1 deltaker. Kamera 2 bildet av Zelda. Kamera 3 et veldig kul kamera som går på skinner. Kamera 4 det kanskje det aller kuleste kamera vi har. Teleskoparmen, det store monsteret som står og svinger de store bildene over studio. Og så har vi 5 og 6 som på kjendisene. 7 og 8 på familien. Og så har vi den store 9 som oppe under taket. Vi har 14 kameraer totalt, tror jeg. At du klarer å holde oversikt over 14 kameraer, Nico? Ja, heldigvis så har vi en skript da, som sitter her, som liksom kartleseren, og som har et helt manus. Hun melder alt i forkant på hva som skjer det neste som skjer. Så det liksom planlagt, så vi vet jo på en måte hvor vi skal til enhver tid. Og så sitter jeg og knipser og velger rundt for å fortelle historien med bildene, ettersom dere spiller ut historien der inne. Det påske og Alle mot 1 med Selda, Victor og Thomas. God påske alle sammen! Sendingen i gang. Vi har gjort intro-stikket, som vi kaller det. Og nå tenkte jeg at jeg skulle løpe ut i bussen til Nico for å se litt hvordan det der inne, mens de holder på. For å håpe vi ikke stresser de alt for fælt. Han har sagt at jeg kan komme inn, altså. Klar igjen? Klar med splitt. Ja, Norge foran! Neste en så super. Ja, over der har vi det her oppgaven. Klar 2 og 2. Men så klar 3 klar 2 klar 4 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 Alright, da skal jeg snart på, så da må jeg gjøre meg klar. Dale ned fra oven og ned i... Vinglass. La meg fortelle deg om planen. Thomas tror jo at han, når han trykker på den røde knappen, at det han som løser litt pingpongball. Men det det rakkerverket her. Ikke si noe til Thomas. 2, 1, en ganske stor sånn telle- og ryddejobb her. Så la oss bare, vi fyker inn igjen. Det switcher så fort mellom sånn, sitte og vente, dritstress. Hell. Ok. Jobba. 9, 8, 7, 6, 8.
fram tiden. I blikket! 80 000 kroner! Ja, ja. Vi ferdig med sending nummer 8. Vi fornøyde? Veldig. Ja, altså, du sjefen, det viktigste du fornøyd? Altså, det her det topp. Ja, kanskje den beste, eller Oi. Kanskje nest beste. Det topp 2, ja, det vi enige om. Men det jeg enig i, jeg bare synes stemningen i dag var bare helt magisk. Kjempegøy. Ja. Bare hyggelig. ja. Men, nei, det mye som skal til for å dra dere opp da. Så. Jeg skjønner det. Takk for denne gang, håper det var gøy å se på. Skal abonner! Ja! Ja, abonner og like videoen, og spre det ut i den vie verden. Han trenger flere abonnenter.